Mange tror at de ikke kan ha boligalarm, ettersom de har husdyr som kan utløse alarmen. Men med VeriSure kan du enkelt stille inn alarmen slik at den er tilpasset husdyr. Du tilpasser følsomheten til fotodetektorene slik at du kan ha alarmen aktivert selv om hunden eller katten din er hjemme. Innstillingen for husdyr fungerer på alle dyr under 16 kilo. Har du et dyr som er av den litt større sorten, velg å koble fra fotodetektorene og bruk dør- og vindusmagnetene som sikring. Og for at din firbente venn ikke skal bli skremt om alarmen skulle gå, kan også volumet justeres. Med VeriSure kan både du og dine husdyr være trygge og sikre, selv når du ikke er hjemme.